Sliter du med noen problemer, eller? Problemer? Ja, du står veldig nærme kameraet nå. Folk sier at jeg... Hæ? Folk sier at jeg sliter med å ha litt... Jeg har manglet intimgrenser, da. Men jeg mener ikke. Du kan gå litt lenger bak. Kjøpe hele jævla butikken her da? Nei, det hadde vært nok litt mer enn det. Smaker dritt! Du, kan ikke du ta oss og vaske det du kastet her, og så gå og kaste den her også? Ja, jeg står rett uten fyrkant nå, jeg. Ja, hva faen du av?